Hva som feiler? Hva som feiler? Lysken. Lysken? Lysken. Hva som feiler? Nei, det har ikke blitt konstatert enda. Det har vært et problem siden barndommen. Her det guttene som ikke skadet. Skal vi ha sprunget 2x4 til? Skal vi kommentere Kiwi sin springing? Det kan vi gjøre. Ja, det kan vi gjøre. Ser du? I går var det trasig. Han ble knust i går. Ja. Hva skal jeg si? Kiwi velger å springe ekstra for å komme i bedre form. Det bra holdninger. Men det trengs. Det trengs. Hva har du synes om tempoet? Ja, jeg ser ut som ingen rast i starten. Ja, det flott. Hvor mye som springer? Se melkesyre etter det løpet. Oi, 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 oi. Han må jo rette ut beina når han løper. Det neste blir tung. Få lengre steg. Det neste blir jævlig tung, ser du. Hva du synes om Kiwi gjør ekstra løpninger? Nei, det er bra. Synes han trenger det? Ja, det er godt. Alle trenger det. Han viser bra holdninger, Veriksen. Ja, ja. Sånn skal det være. Her har vi spillere som har funnet formen. Kom, Leon. Å ja, her er han. Hva du har å si til Kiwis innsats med å løpe ekstra nå hver uke? Jeg synes det er bra. Det viser at han har lyst til å være med og kjempe om en plass på laget. Det er viktig. Norheim, er du i rute til seriestart? Ja. Jeg kan bare beskrive kroppen din med ett ord. Rimelig fantastisk. Det var to. Du skjønte ikke det. Ta nå og kikk opp. Det var en skjønne hånd. Så vi sier jo sånn med dere hånda. Ja, det er nesten. Er du i form til seriestart, Moland? Nei. Begynner å nærme seg. Begynner å nærme seg? Ja. Signe. Rimelig fantastisk. Klar til seriestart. Klar som faen. Har du noen forventninger til året til sånn? Litt oppskår. Litt oppskår, ja.